Og I det ferdig at tåsa om, eller Johannes evangelium kapittel 8. Vi får begynne på 8. kapittel, og det, og den kapitlen, han 29 vers, og de første 11 versene, det en av de kjenteste søvnene i Johannes evangelium, det om de kvinnerna som var tidsen i håret, og så gjerne resten av kapitlen en tala og en samtala vi jødene. Og flere av kapitlen i evangelium tar på tannmaten. Tar først en henting, og så en tala og en samtala som Jesus hever vi mennesker. Akkurat som Johannes og flere av kapitlen bygger kapitlene opp at han hatt. Først en henting, og så en tala. Og I det skal jeg, som sagt, tåse om, eller jeg skal tåse om et låt til første versene, og I hesen kapitlen, og til og hentingen om hese kvinnerna. Og jeg får lese på en av veien til et låt versene, som tan hentingen om. Altså Johannes 8, vers 8. Men Jesus fører til oljefjallet. Tølja om morgenen kom han aftur I tempelet, og alt folket kom til hans herra. Han settes ta og lærte teg. Ta kom henne skriftlærde, og fariseerne til hans herra vi kvinner som tidsen var i håret. Tar løtt og henne framfyr han, og søtte vi han, «Mostare, henta kvinna hev driv I hår, hon tidsen og gjerne. Moses hev lovene giv okkon til bo, at slik skulle være støyna. Hva sier nu to? Hetta søttet har for jeg frøste han, så da kunne ha også kle han fire. Men Jesus bakte seg nyer og skriva I vid fingrene av hjørene. Tar det nå helt å spyrja, rette han seg opp og sier vittar, tann av tikkon som utansind kaste fyrsta støynen av henne. Så gjerne bakte han seg nyer atter og skriva I av hjørene. Ta der hørte hetta, førder av sted, ein fire og annar etter, hinner eldst og fyrster, og Jesus var ansamader etter vi kvinnene og I stå her. Ta rette Jesus seg opp og sier vi henne, kvinna, hver og tar, vær angen som dømte til. Hon sværa I, angen, Herre. Ta sier Jesus, heldur ikkje døme til, fær av sted, og synda ikkje langkur. Søvan om kvinnerna som tidsen I håret, hon en ometallig underfull søva, og til tog at hon en søva om firegjøving, men hon øysene en søva om det om. Som takke hese hentingene som at Jesus hev hod til at takke synd ikkje så øyelig alvarsamt, og firegjøver hese her kvinnerne utan at hon har by om firegjøving. Men det alls ikkje evne og hese her søvne. Ødel skriften viser okkom tydelige og grøyt at god han imøter atlare kinsligare synd som hetta vær, bei med utroskapet, siløyse, håre og så framveis. Og det var Jesus og øysene. Men jeg har nevnt før, og jeg skal nevne til ene fra tredje, at høves evne i Johannes evangelium, og likelen til det at sette Jesus fram som god og gjørdes menneske. Det skjera områdende for oss at halte oss til for I eia. Heter ikke søvan om tar skriftlærte og farserner, men heter søvan om Jesus Kristus. Heter heller ikke søvan om en kvinne som har tidsen og jeg driver hår. Nei, heter søvan om Jesus Kristus, om god som kom her nere av hjørna og gjørdes et menneske. Johannes åpenberer for okkon Jesus Kristus og I atlar skynnardord. Og så les det atlan veien. Søvan i 3. kapitlet om Nicodemus ikke søvan om Nicodemus, men søvan om Jesus som gjør mennesken en nødja føying. Søvan om kvinnerna vid brunnen ikke søvan
om kvinnorna vid brunnen, men sövan om Jesus som tar livande vattnet och som Messias. Och så framvägs kommer vi till det fram. Och i varje enaste sövo och henting och Johannes evangeliet här är Jesus som i midäpplen. Och således är det ösne vi hese hentingen her. Hon är inte om kvinnorna som har tidsen i håret, eller om de skriftlärde och farserna, som jag långt har nevnt. Hon är om Jesus Kristus, god som människa. Men lät om korsene hitja sinter att tog som vi kan säga så han inte om och det som hon inte och är om i verkligheten. Lät man lägga hitja att ta med skriftlärde och farserna som tar ständer om i hesen här versen. Tar vår efter Jesus i alla tyna. Så som vi flere för har säga från ontan så härta och tar Jesus och vår alla tyna ut i efter att fettla han och att göra envian. Senast och för var i kapitlet från ontan, kända kapitlet. Här då sände tjänare av sted att täcka Jesus. Men tar finkus görsta och så kommer där åter och så att aldrig have några människa tala så som hese med. Och tar skriftlärde och farserna tar var pura fjoltor stonkner och ötta fotler till mest då här att hesen här Jesus var i färd vi att göra så väl omtakt att tar var i färd vi att missa valt och tog var det att tar för i allt i världen vill då häva Jesus av venom. Men som sagt, det ber dem inte till att få han fältan, eller ta det inte bara till att få han fältan vid makt och attacka han, och tog det ut till att nu har du finnet en ära hoksan, så tar kanske konto fettla han, och det var att det konto att tar det inte konto attacka han vid makt, så konto kanske få han fältan vid att få han och en fettlo, här han kom till att döma sig självan vid sin egna åren. Och lyckas som att kunna räcka han upp i en krok och få han att komma i en två stöv. Det var tar ändamål. Tar skulle röna fettla han vid hans egna åren och vi har sett en spårning som han inte fick svära på. Och tog för där och funnit en kvinna som hade drivit hår och hon var tidsen och gärne. Låt oss så lägga hitja att det ser kvinnorna. Hon har drivit hår, det vill säga att hon har haft kinsligt samband vid onkran som var giftor, eller här onkor folk, giftfolk var och bland upp i. Och hon var tidsen och gärne. Och det är inte en grund till att halta att Anna än till att det verkligen var så som tar kött och hesen för någon. Och så kommer det vid henne. Och tar nöjt till henne som ett ampo för att få sina råager framta. Men låt oss nu färra åter till huvudpersonen och i sövene, och det är ju Jesus. Han är i Jerusalem, och han är färden in i templet, och här lärer han. Och vi kunde lära om mätaliga av honom som satt här och lärde. Jesus, han lär oss med till Anna det här att han blev eimuktor. Det eimjuga sinnaläge som var i honom och hvordan han blev eimuktor og til han var kommet til gjerrar. Det er største eimukting som nærkrande har funnet sted. Han var god, øysene med han var her nere, og vi kunne minne okken av det som stender i en øyne for det som stender i det første versen og i evangelien, Johannes 8:8, og i opphavet var året, og året var tja gode, og året var god, og så er det vers 14, og året var holdt, og tog bostad i middelen okkara. Han kommer nyer. Hetta stora landarmalet som ikke menneska verilig skiler. Hetta en store god, sjálfur skaparen. Han kom her, han var eimuktor, han var vannvirtor, de spytte av han, de krossfeste han, men Jesus, han gjør det da. Han ville fære hesa løgna. Som vi så og tar vi løs og hese versene, så byrjar hesen kapitlen vi øyne menn. Og det kan være sånn løye, byrjar en høylen kapittel vi øyne menn.
Men det var så just ta dövon, eller det blev skriva brövne och böckerna och i Bibeln, det var skriva ut i 8, det var inte kapitel, uppbyting eller vers, som annars eller praktiskt, men det var inte i början. Och hesen kapitlen så dåligt sånt eller känt i 8 att han börjar vinna men då det kanske rätt så jag kan läsa sista vers i 10 kapitlet och första vers i 8 kapitlet samman. 6:3 och 8:8. Och här ständer således och tar för och kvör till som skals. Men Jesus för till oljefjallet. Människorna för hem till sin skals. Jag ska inte komma in på att det är efter som står i 10 kapitlet, men han är vid samma vid nekkonfaltje. Människorna för hem till sin skals och tar fjolk och hem och tar sång. Men Jesus, han för nian av fjallet. Han har ikke heim affæra til. Vi kjenner ikke til hans bostegar vidskifter, men det skapare himmel som gjerrar. Han var en fremmantor og i hesen heime. Og så fører han igjen av oljefjallet. Sjølv sier han øyne for det her, som det stender i Matteus evangelium, kapittel 8, og vers 20. Jeg kan lese til verset, her stender Jesus sværa i honom, revar hev og håler, og fuklar himmelsens røyer, men menneskesåneren hever ikke til som han kan hadla høtten og nært. Og jeg husker også om et vers som stender som Paulus sier i 17. Korintbrevet, kapittel 8, og vers 9, vi skal lykke lese til øsne. Her stender, «Ti kjenner jo nøye Herre okkara Jesus Krist, at han fyrir tikkara skuld gjørdes fatakur, ta han vær rykur, fyrir at tid vi fatakt hansara skulle være ryk. Og så kunne vi spørre, hva gjør det Jesus av fjallen? Vi så ikke, da vi leser andre vers, at han helst til å være her alle noktene, så i ørenverset stod jo, «Tulja og morgenen kom han atter i tempelet, og alt folket kom til hans herre, han settes ta og lærte deg». Vi så ikke flere fer i evangelien at Jesus for nian av fjallet. Og det som vi har nevnt i samband med det at han var i bøn til fægersøyn og i himmelen. Vi kan lukka tekka 2 dømer. Det stender såleis i Lukas evangelium kapittel 6 og vers 12 at om det tøyene før han øyne for nian av fjallet Abia. Og han var her alle nottene i bøn til god. Og i Lukas 21, vers 33 stender, om deirnar lærte han i tempelen, men om nekternar får han ut av fjallet, og kallas oljefjallet, og vær her. Vi kjenner ikke møyra, Bibelen åpenberer ikke for oss møyra om hvordan Jesus vev, og når han svev, og så framveis, og hver han bor, men vi så ikke hettar. Og hette var en eimutjing for sjølvan god skapare, men han gjør det av seg sjølvan, han ville komme her nye. Så det her underfotla som vi leser om at Jesus, han var i bøn, han ber. Og vi kunne huske oss og spørre, hva måtte han be for at det satt høy? Og her det her, vi sier til at onkra bøner tja Jesus standa i evangelien, mittel anna, ta han lærte lærersvøynar skjønner at bia, og vi kan også huske om bønene som stender i hessen evangelium, kapittel 16, her han ber for søgnen. Men jeg kan også nevne hettar at, i samband med det, at ta Jesus så får opp av det endelige fjallet, om vi kunne kalla det så, til himmels, så leser vi i Nya Testament, i Hebreerbrevnen, at han lever alltid at bia for okkon. Til størst, og det skulle vi glede oss over at Jesus en livande frelsare, og han byr for oss. Men så hendte det, eller morgenen, så kom han tullig om morgenen, og får akter i tempelet, og det stender i ørenverset at alt folket kom til hans herre. Han settes ta og lærte deg. Han settes ta og lærte deg. Det var vanlig ta døven at læreren sett, og folket stod på en omvend som man ofta gjør i det. Det sender dømes i Matteus 6:25 at i samme stund sier Jesus vid folkehåpen, «Tider farner ut som møter rånsmannen vid svøren og gøsson er teka med,
Jeg har dagliga site i tempelen og lærst, og tid tog kom ikke. Men det som annars stender i som versen her, vers 2, det er at det er en underfull sannløyde, det er her, og en lærdommer til okkara, at ta i folk kom til hans herra, lærte han teg. Og til en lærdom, til sier okken til at skulle vi lære nekka fra Jesus, så må vi komme til hans herra. Du kan komme til hans herra, her som du erst. Og det første som han ønsker å lære til, det er at han ønsker at frelse til, at han hever frelsene til røyer til tøyen. Men her var mange som kom og hørte og lærte, men som ikke tok vi påskapen, til så gjør vi øysene, og til ber øysene til, at høyre Guds år og avreka til, og ikke lære av det. Men Kristus, Jesus, han har en veldig visdom, og så leser vi videre, at ta kom henne skriftler, til 3 vers, ta kom henne skriftler da, og farsierne til hans vi kvinner, som tidligere var i håret, tar løtte henne framfyr i han. Tar skriftler da, og tar var sånne menn som skriver skriftene av, eller gjør det avritt av henne, og tar lært av sin følge. Tar kjent og metallig vel til skriftene, tar skriftlært og sånn. Og det samme var vi farsierne honom. Tar kjent av sin skriftene, og tar lært å selge ståren dent av at halta Moselov, som tar ikke mekna av at halta. Og tar var øysen tar råande i jødadommen. Vi kjenner vel året at være en fariseere. Det har ofta brukt om en som en hiklare, en som sier åkt og gjør noe annet, og det kommer sånn fra tøymon. Og jeg som fører noen høyde tar best åkt for jeg. Og det var altså ikke å døme hesa kvinnerne. Henne løtte tar helst ikke ui. Nei, tja tøymon var åktans endamal, og det var at fettla Jesus. Og nå heldet tar at tar høyt å funne løsningene. Og det ser ut til at eller tar for så ut at løyta etter hese kvinnene som sinteie, og så funnet tar hese her som hei driver hår. Så kom tar drassande ved henne til Jesus. Og i 4. og 5. verset stendur, og søtt og vian, marstere, henta kvinnan hever drivet hår, hon tidsen og gjerene. Moses hever i lovene givet okkom til på, at slik skulle være støyna. Hva sier nu to? Anki at Eva så i verda rett, som da skjøtt, og tar du funnet en kvinna som drivet hår, og tidsen og gjerene. Og til å være en stor skint, og en i sambarst Moselov, her stod at en slik kvinna skulle være hon skulle være drypen. Det sender du i mitt land i 3 Mosebok, kapittel 20 og vers 20. Drøyvor onkur hår vi kono annars mans, vi kono nasta sons, så skulle de bæge leta loiv, mævren og kvinnan som hava drivet hår. Og i 5. Mosebok, kapittel 22 og vers 22, stender at ta mævor vir tidsen og jeg litja tja giftare kono, så skulle de bæge leta loiv, bæge mævren og jeg latja kvinnene og kvinnan sjolv. Således skal du bøyna bort hitt ønda ur Israel. Så det var rett som tar skjøtt, og vi kunne kanskje spyrja hver var mævren i ødelsen her. Han var jo lika sikker som hon. Men det løtte der ikke, og nå høtte der, altså finnes jo fætter i hese her kvinnene, og nå var det spenntere på å vite hva Jesus måtte fære å si om alt dette. Det helt jo at han kunde ikke anagere enn at teka og døme hese her kvinnerne til deg, om han var så sannor som han sier seg være. Og tog kom hese spurningen, og tog var det øyla spenter, hvert sier nå to. Og så leser vi hetta i satta verset som vi langt har inne på, og i satta verset, hetta søtt og tøyr fyri at frøsta han, så tar kunto heva okkurst at kleia han fyri, til vær torra endamål. Og her sutja vi hetta hikle som vær tja futjent om Jesus her.
tar kommet til Jesus, vi hese kvinnene, og lata som tar og skjelkaer av tog som hon har gjørst, men det var det altså ikke, rønt og være løtter ikke uisa kvinnerne. Og tar lett og heller ikke om hon har brått i lovene. Nei, tar vil du best nøyta, eller misnøyta hese her, kunne du kanskje si, hese her støvene for jeg fettla Jesus. Det var tar øyneste endamål. Og tog kom der og minne han at slik som hon skulle være støyna. Også tikk hun til nå, hesa løtene her. Det var stikkvande fullt av folk. Alt folk var kommet til han, så la oss vite, börjar vi. Hvordan det var, det vet jeg ikke, men det var øyne folk ofte rundt om Jesus. Det var stikkvande fullt av folk, og så var det skriftlærde og farseerne. Og alt dette folk, de så opp til Moses, som tar av feir, og som tann og jeg givet dem med lovene. Han var artur opp om allar ærar jøtar. Og så det tar også det, altså, om Jesus nu sier nei, atle mer ikke gjøre som det stender i lovene, så hadde han fengt Jesus på en av veien, til Jesus har jo sagt, som det stender i Matteus 5:16, her Jesus sier såleis, hugsa ikkje at komna seta lovene ur gilde eller profetene. Ikke komna seta ur gilde, men at fullkomma. Og lett meg nevne her at Jesus fullkom lovene, ta i han sjølvor gjør det bøt av krossen for alle heimsensynd, og her ute røpte, det fullgjørst. Men tar så til såleis henda dagen, at sier Jesus, nei, støyne han ikke, så hei han prekva at han ikke kom fra gode. Tog god som hei givet Moses lovna, det var jo han som hei, det var god som hei givet Moses lovna, og Jack han møter hese lovene, så kunne ta døme han 4 til. Men her etter møter sier Jesus, ja, det ikke støyne henne. Så høtter øysene fengt han og at hørt han sia at han var vinur tja sintaron, at han var kommet vid nøye, at han hadde sagt at han var ikke kommet i heimen, at døme heimen, men at frelse heimen. Så hei folk kunne sagt ved Jesus, to ein liknare. Tog var og hese menn viser ui at nu var Jesus kommet i en ordentlig knuipo, en tog støv her i hese løtene. Evne, eller spurningren her, en ometallige alvarsammer spurninger som vi må stekka vi. Spurningren ikke skal hentan kvinnan ikke være støyna. Nå den store spurningren hvordan kan nøye og rettvise være sambærlig? Hvordan kunne de genga opp i øyt? Hvordan hørska de saman? Nøye og rettvise. Hvordan kunne de være samstundes? Og det livsens største spurningur. Loven kravde deiadom. God en høylaver god. Og høylaløyge hansara hætar syndina og i hessen høyme og i okkon menneskjon. God sier, tu hever synda og tu skal dodja. Det rettvise og høylaløyge. Men hvordan så vi ta med neier syndaren som ganger henne i hjørne? Ta god nu Samson sier at han viser menneskjon nøye og miskun. Hvordan kan det genge opp? Hvordan kan du finne nøye ta rettvisen hevjar svørsukt og vil døma til? Hvordan kan god vise nøye utan å søtja borstu fra rettvisene? Ongen hever svær og behenta spurning utan øyn. Og det Jesus. Han svære. Han vær svære henda dagen, og han svære. Ta øyna så svære til henta stora spurning kom vid krossen og Jesus hengande av honom. Vi tar synda, og avløyingen straffer, refsing for ta synd som framt.
Og nu så påskaperen, Jesus døye av krossen og bær straffena som vi skulle hava. Han var stegong og mever okkara. Han døye ui okkara steg og tok alla syndena av seg. Og Jesus Kristi og nøye og rettvise sambærlig. God sier, jeg lette Kristus teka dømen og lette rettvisene komme iver han og jeg gjevet her nøyene. Og nu kommer hese her mennene og spyrja Jesus henta spurningen og råkna så avgjørs vi at han kunne sette han fastan. Henta han her Jesus som beger romaie rettvisene til å si at dømenen og øysene nøyene. Jesus tok okkara straff. Han lett blåsutt renna her ute av krossen for okkara skuld. Og så det så vekkurs halde jeg sjálfur å lese hettar at ut i 17 heltene av vers 6 men Jesus bøkte seg nyer og skriva i av hjørna. Og som disse støvene. Stendur en veldig mannamikva rundt han han. Spent og hon bojar, skriftlærder og fariserer vil hava øtsvær, klare til å kasta den fyrsta støynen av hesa kvinna. Jeg tykker vi at han kanskje stå her vid støynen og i hånden. Hva gjør Jesus? Han pura råligur, frialigur, bodger seg nyer og skriver vi fingren og hjørna som det stender i. Og det var nekva gitingar være hva det var Jesus skriva i. Det vet vi ikke, og jeg har skjult for å git om det. Men vi sitter en mann som pura råligur. Han hever temarhalt av støvene, han tykker seg gåa stunder, og det som Jesus gjør i hans løtene, det just det som det var nevnt flere for, at han bojar etter at tog hansara skal komme. Han gjør ikke menneske å sige. De vil du hava en svær. Tar skriftlar du forsiden vil du hava en svær omgengande. Det er så ikke av det øyne. Tar vi lesa det neste verset, altså kjenta vers. Det sender så løs. Tar du nå helt å spyrja. Rakte han seg opp og sier Vittor, tanna tykkon som utan synd, kaste fyrsta støynen av henne. Og i myndet tykkon aktor hese her løtena. Tøy strongt og av. Helst hava da røpt, kanskje skrala og be han om å svær. Kom nu, si noe dina mening. Start ikke bare her, legg ikke bare nere, skriv av hjørna. Eller hva vi kunne huksa okkon til at han har gjort og sagt henda dagen. Men spenter hava da vere, og nu høtt der fengan. Men vi sutja av Jesus, han ratter seg opp. Sutja han firemar, Jesus, henda dagen, råligur, karlagsfotler, ungen fjolter ånon, og så kommer svære fra ånon, og tar vår øyla spenter. Tann av tykkon, som utan synd, kaster fyrsta støynen av henne. Hokstykken støvna. Hvor som munne hese menn hava se ut i anliten, ta et har hørt dette svære, dette var et helt utrolig svær. Og et underfullt svær. Jesus sier ikke at kvinnan ikke hei synda. Han sier ikke at det var skøft som stod i Moselov. Han tjekk ikke møte til kjenta bånen hva det sender, du måst ikke tro i hår. Det som han sier var, tid har ångan rett til å være dømere til hese kvinner. Og han visste dem grøtlig også at tar var avskikkere til å være henne dømere og å felle deia dem over henne. Det en forløsning som skal til, skal du kunne døme ånder, og det å være utan synd, og det var ønsken av tøymon. Og her stendte så meveren, Jesus, som øysen har sagt dette, som stender i Matteus 5, 22-28, han har sagt, og en av til fjallapratikene, tid av hørst er sagt du måst ikke drive hår, men jeg, sier tikkun, hvert han og hyggur av kvinna, og hever ho av henne, hever langt å drive hår ved henne og hjertasøynen. Tøyr høtt og ivalest hørst Jesus tale om dette her,
Nu kommer det her, og så øyla rettviser, og viser i at de hadde retten på søgna søyo. Hva var det der? De var hyglere. De som atle var døma kvinnerne hendet degen, de ble sjálver dømter. Spurningren her var ikke om kvinnan skulle dodja, men om de hadde rett til å være dømere eller ikke. Hette en alvarlig spurninger, og Paulus nemer vi her. Han sier såleis i Paulus apostel, han nemer vi her i Rombraunen, og her sier han såleis i øren kapitlet, og første vers, jeg kan lykke å lese 8 vers her, Rom 2:8. To mennesker, hver to så erst som dømer, hever til ånke avsekan, og tog som du dømer annan fire, fordømer to jo til sjølvan, tog som dømer gjerst til sama. Det som Jesus sier, Vittar, jo, hentan kvinnan her, hon har drivet hår, rettet til, men tid til var drivet hår, menkan, og i sinnetikkara. Og Paulus sier videre i kapittel 2 i Rombraunen her, vers 2 og 3, «Vid vita at daumor Guds, som sannløyge bojur, ivertøymen og slukt gjerra. Men to mennesker som dømer teg og slukt gjerra, og gjersta sjálvor, heldur to at to skal sleppa undan døme Guds». Det som han sier, hver tid at de kunne døme hesa kvinno? Jeg halte at jeg får i hod til at lesa nokre vers og som standa i fjallapratikene som rettelig kjent i de versene i kjente kapitlet, de 5 første versene. Det sender såleis: Døm ikkje for at tid skulle ikkje være dømt. Tog vi dømen og i tid døma vi, skulle tid være dømt. Og vi maler noen og i tid maler vi, skal tikkun være målt. Hvor sørst du flysene og i eia brauertons, men vi ikkje være vi bjølkan og i tøynen egna eia. Eller hvordan først du sagt vi brauertøyn, let meg teka flysene ut ur eia tøynen, to som sjálfur gong vi bjølka og i eianon, hyglare tøyn. Tek fyrst bjølkan ut ur tøynen egna eia, og ta kanst du sia, og ta kanst du suttja vel at teka flysene ut ur eia brauertøyns. Vi øren åren, det som Jesus sier vi hese mennene hendet degen, tider og hyglare, tider fotler av synd, tider av ångan rett til å døme hesa kvinno. Og ta Jesus så har sagt at her, Vittur, tann av tikkun som utan synd kaste fyrsta støynen, så stender det i 8. verset her, at så gjerne bøkte han seg nyrattor og skriva i hjørna. Jeg umynte meg hese her løtene. Jesus bøkte seg nyrattor. Her stod alt falskje, her stod det skriftlærde og farsierene. Her er helst vært et øyelig prat, ganske råp og skralan om at det tann av tikkun, og så sier Jesus etter tann av tikkun som utan sin kaste fyrsta støynen. Jesus han bøkte seg nyrattor. Alt kjørtes kvist. Ødel hukte opp på hver annan. Ødel av helst huksa hva for nu tar skriftlærde og farsierene å gjøre. Tar var kom ned å døme kvinnerne og var dømte sjølver. Tar var kom ned å sette Jesus fastan, få han og gjennom fettlo, og det var sjølver dottner og i hesa fettlene. Så leser vi i vers 9 at Tøydar hørte hetta fødder sted, fødder tøyr av sted, øyn 4 og annar etter. Hinn eldst og fyster, og Jesus var ansamadler etter vi kvinnene og i stå her. Til hovedkjent i øysen jeg leser at hinn eldst og før fyrst, til mest helst være tog at tøyr høyt og mest og på samviskene. Men tøyr gjør det et størst mistak hendt dagen. Tøyr hadde låpet av hinn evige god, og det var tøyr som var slittner nyer. Tøyr ble sannførder sina synd. Og det kan vi si at det godt å være sannførder sina synd. Og tøyr fører av sted. Men hva gjør det der?
Jo, tar gjør just det, tar førast det. Og det skulle de ikke ha gjort. Hva skulle de så ha gjort? Tar skulle haft lagt seg av knæ, bønt her framme for Jesus, sagt, Jesus, fire gjømmer, rønsa meg fra munnen synden, men tar føra av sted, fra hinnom øyneste, som kunne haft rønsa, salertøra og givet ham et nytt liv, tar føra bøyna løy atter til syndersøyner. Ta vi høyre Jesus sannløykan sjølvan tala det 8 av 2 som henter. Vi verande tja Jesus og få firegjøving, eller vi færa sted og halda fram i synden okkara. Så skal jeg lese bei sørste versene og Jesu hentingene, vers 20 og 11 her da sender, ta rett til Jesus seg opp og sier vi kvinnerna, kvinna, hver det tøyr? Vær åndsjen som dømte til. Hon svarer, åndsjen, Herre. Ta seg Jesus, heldur ikkje dømet til. Fær av sted og synda ikkje langkur. Hette en goddomlig firegjøving som Jesus kommer vi her. Jesus gav henne neka som loven ikkje kunne gjøve henne. Kunne loven gjøve henne firegjøving? Nei. Jesus sier vi henne, to finnes ikke firegjøving. Her nekka som bara god kan gjera og gjeva. Loven kan ikkje firegjeva det her. Mennesker kunne ikkje firegjeva det her. Eller gjeva det her en sluka firegjeving som hesa. Du kan ikke fære til nekka menneska og sier vi da, firegjeva meg atlar mine synder. Best god kan gjera det. Kvoi? Jo, det tog at han hever tidje ser av rettvisene, av domen, av straffene. Og det gjør han ute av krossen. Jesus tok atlan domen av seg. Og tog kunne han sige vi kvinnerna henta dagen, heldur ikke døme til. Og etla vi kunne sige, syndertøyna til firegjøvnar. Onker sier kanskje, ja, men hon ber jo ikke om firegjøving. Nei, det så gjør det skjer, men det som hender at dette det som god kan gjøre, og i synen alvisa rå. Jesus kjente kvinnerna. Han visste hva boe og hjertet hennara. Han visste at hon var til røyar og i tøyløt og at teka med det tøy gavene som øytor nøye. At teka med det fire djøvingene. Hette ikke søvan om en kvinne som hei synta. Nå hette søvan om en elskande frelsare som sa hva i kvinnene boe. Og tøy var det øysne at han søyan sier vi henne, færre av sted og synda ikkje langkur. Jesus dømte ikkje kvinnerna, men han sier heller ikkje at hun ikkje hei synda, tvers møter. Han sier jo vi henne, synda ikkje langkur. Og det just det som hender vi øyne mennesker som verilig teker med syndene. Han fer ikkje hod til å bli vi av volkasser og tog syndene som han i. Paulus, nå har vi nevnt Rombrevet, og her stender i 6. kapitlet, jeg leser 2 vers her, 2:1, 8:2. Hva skulle vi ta sia? Skulle vi halda fram i syndene, for nøyen kan være til større, men igjen så. Vi som gjorde deg fra syndene, hvordan skulle vi enn liva i henne? Ongen sannor tryggvande tekur seg firemån ur firegjøving gods. Ongen som verilig har tidsi med Jesus og hans firegjøving heldur fram just som ongen var hent og heldur fram at volka seg og i sinne synd. Gjer han det, så en slukur som tar skriftlærde og farsierne. Han har ikke tidsi med det tog firegjøving som tja gode, tja Jesus. Ongen verur nekrand i synda frøyer, alt kunne vi fettla i en synd, og tog godt at vita at vi kan komme til Jesus, og som det stender i 1. Johannesbrevet, skal jeg lykke lese øysene, her det stender i vers 2, da i vers 8, bøttenmøyne, 1. Johannesbrevet kapittel 2, vers 8, bøttenmøyne, hetta skriver jeg tikkun, fyrir at de skulle ikke synda, men om onker syndar, heva vi talsmann til ferien, Jesus Kristus, hin rattvisa.
Han båd fyrir synder okkara, og ikkje berst fyrir okkara, men øysene fyrir synder alls heimsins. Hette bådskaperen og idea til okkon. Jesus innskjer a djeva okkon syna frelso. Han kjemer til okkon, han dømer okkon ikkje, men det som vi kunne gjera, vi okkara liv, det at vi kunne døme okkon sjálv, borsto fra gode, men det ikkje det som Jesus innskjer. Han innskjer at teka med okkon, og gjera okkon til synebøden. Og så har vi finnje han, og så får vi en kraft og nøye til at liva et annet liv og et liv sammen vi honom. Lät oss be sammen. Gå feir, vi takkar deg for åretøyt. Takk for det som vi da kunne lyse i det i åretøynen. Takk for disse kvinner som lærer oss her, eller rettere sagt Jesus som lærer oss etter vi fyrirgjøring feir, og at du ikke dømer oss, men du vil ikke frelse oss. Ta pris og takk av deg for feir, og vi ber deg om nøye til å komme til tøyen og kjenne etter. Jeg vet og trygt her. Be til fri ødlån som har hørt kveld, eller det. Jeg vet ikke hver en øynstykken av tøymen. Takk at her for alt. I Jesu navn. Amen. Så ferdig at synge en sang etter det. Og derfor jeg synge en sang som blir så løs. Eit understørst at nøye tøyen kom til møyen syndara, at karløyge tøyen rakt til møyen, at fann nøyena. Skal synge hentan her sangen. Eit understørst nøye tøyn kom til møy syndara, at karløyge tøyn rakk til møyn, at fann nøyena. Men veit ak vanne bytje, og hetta vøyde, at du mentor, tøyn vin at verja vera, til øyn der skoje til. Eit understørst fekk at sjå, hvor stor og i synd mun vær, og fann ein kvöldar stemmer ta, vi krossen føtjat her. Eit understørst trunna fekk, av Jesu deg og blå, som så blindur tryggur tjekk, så stolt og sterkur stå. Men veit ak vanne bytje, og hetta veit at du mentor, tøyn vina verja vera, til øyn der skoje til. Eit understørst at nu kan ta luta mot alt, og i hendur Herre som med vann og hevur med utvalg. Eit understørst at møta tær, og i skoin og kjøtt og en der, og kallar deien etter mer, skal salm og flyta glær.
Men veit og kvanne bitche og hetta vøyde at du erst mentor Tuin vina verja vera til ein da skoi